Velkommen, vi får at synge sangaren som kommer börja och det stort introfeste och god.
Velkommen til 2023. Og vi har haft møter alle vikene. Men det så det første ungdomsmøte. Og jeg tycker hjertelig velkommen å komme langt fram og se dere. Til det beste at jeg først kommer lengt fram. Og ja, jeg skal faktisk bare si velkommen. Og det som får hente, det blir tvær løter. Og i 4 løtene så får vi da synge sammen. Og så får vi ha en tale fra Clement Eliasen. Og så blir det en pause på en halv time. Og så at han at så kommer jeg inn til arbeid, synge sammen. Og så får vi høre en vittnesbord fra Arant Mortensen og solsang fra Esther Hansen. Og så ble jeg begynt å si det på en ordentlig fitta måte, ikke for å freke denne, men til som 18-4 gardiner her på en ikke nærmere enn jeg, den gjerne kommer inn her på en. Så nå var det bare lykke. Det var faktisk sånn cirka det, så bare blir jeg i bøn. Vi har takket dere himmels for at vi kunne ha ungdomsmøte her i høttene, og jeg vil gjerne be for at om det noen her som ikke har tidlig mot her, at de skulle lære til å kjenne, og bare takke for at vi kunne ha en så stor høtt vi sånn jeg kan følge at prøve til her og be om at de som sitter her inne at de skulle ha oppe hjørste for det som for å komme fram. Og det som ber for låsanns noen at han skal være til prøving for det her og at det skal etnes vel så vi kunne være oppbygd og nå skulle lære til å kjenne. Amen. Så for det synes jeg sammen, men først husker jeg lykke å si, nå glemte jeg å si evne for stevnene. Det sender i Johannes 14:1. Ja, i versen stender hjertet tykker øktest ikke. Tid, trykve av god, trykve av med vi. Og det er et godt vers som forklarer at man skal trykve av Jesus for å bli frelst. Og så om man leser det sin til langt nye at i vers 6 Jesus svarer i honom jeg veveren, sannleggen og løve. Ånden kommer til ferien utan vi mer. At det verset forklarer sin seg selv og det er et godt vers. Ja, så får jeg synes jeg sammen. Tar vi ett styrst med.
tar vi ett lime till din kross. Frälsare kom, sa min värsted, och minns till. Golgata träd, det blålite tär, med a frälsa. Allt som hejen rakne fyre skar. Leine til din kross, her som blå ran. Møg med møg god, tøy hjärsta brann. Aldrig kom det, men du frälste mig, så lej med till din kross. Rönder som frälsta vår väg, Orde vär hav, täcker av hav, och priser. Allt som hejen det rakne fyre skar. Leime till din kross, här som blå ran. Møg med møg god, hjärsta brann. Aldrig kom det, frälste mig, så Arn klamte lesen kommer att henne till lockar för att synja lite med upp.
Veldig Samuel. Det stod til å søke så nek ung folk kommer til samfunnsmøter. Og glem ordentlig bare prate vi omkring det kan 18 år kanskje. Det er ho. Det som sett som evne til det her kveld som jeg skal ta oss om, det hvordan ser det ut da du fylkes ved Jesus. Hvordan ser det ut da en fylkes ved Jesus, altså det kristne livet da man kjenner Jesus og livet ved honom. Hvordan så ikke andre folk det, hvordan opplever man det her selv. Og det er for å ta oss om, vi har lest at Troy Petter ur 1. Timotheusbrevet, nei, 1. Petersbrevet, jeg har mismalt årsaker. 1. Petersbrevet, og det er så alt Petersbrevet kan man si å svære på transporten, det er en slags, hva man skal si, brukere av vedløying til det kristne livet. YouTube-video om hvordan man gjør. Så det kom til for å hjemme å lese selv søttene. Det brevet til skriva til tryggvande folk under sånn som tror av Jesus, og større som levde under større truste. Det følte seg ansmødel og fremmand i sin atterlige, annerledes enn henne, og utlegget vi brukt. Han skriver til de som i utlegtene, så opplevde de seg. Fremmand i heimen, godsfolk, hørende til henne i heimen, men byggvande her. Et lykke år som det er å være innvandrare, så det står. Da man innvandrare, så er man sin ansmadler, sin 8-4, og folk kalte at man sin annerledes, og det er ikke alltid man vil så vel med til kjent. Burde man være, men det er ikke alltid. Og de opplevde det som å være innvandrare, men virkelig var det utvandrare av et eller annet evig heimen. For å lese det første Petter, til 1. Petersbrev, kapittel 8, fra vers 13 til 16. Det er så i 200 og 48 kjeser Bibelen. Fra vers 13 til 16, det første kapitlet. Gyret du lendar sinnestikkere og veri etro, og sett i holdt og fullt vevntikkere til nøyene som tikkum vøydes i åpenbering i Jesu Kristus. Som lojen bøtt skulle det ikke skikka deg og ans og avur, ta i ditt liv du etter listonen, du visste ikke beter. Nei, etter hinnen høyleia, som kallar i tikkun skulle ha sin tid, være høylo, og i ødlun eppore tikkere. Du skriver her, tid skulle være høylo, til jeg i høylaurs. Og ta i ditt akalla han som feir, og dømer ut han å gjøre mannagmån, etter verste kvars ans, så liv vi øtta utleggt der tog i tikkere. Kom atter inn og etter vi har vært utleggt og vært fremmandur. Vi tenker det første verset. Gyret til lender sinnestikkere, og se til holdt og fullt vevntikkere til nøyene, som til kom vøytest og i åpenbering Jesu Kristus. At gira lentene her, jeg vet ikke vite hva det er, men det sier bare til folk, jeg har ikke fortalt før jeg møter, det sier bare til folk som gikk i sugen klæven, og da du skulle arbeide, så når du har fått sugen klæven opp, måtte du binde det på mine, akkurat som er kjørs, eller så det er ikke gonger på ut, det er ikke veltes det, dette ut. Og han kom med over og greve ved meg, og han kom ordentlig for inn i horene, og så måtte han tenke at her er oss her, og så fører vi til arbeid, så var det en kjørs inn i hånd. Det gir til lentene, det gjør man seg klare til arbeid. Og det stender gir til lenter sinnestikkere. Det er myntatale. Det menes ikke vi hesa lentene, det menes vi tar lentene som er i sinnen noen. Gir lentene i sinnen noen klarer til å få til arbeids. Du sier sommeromsetninger, sier gir sinnestikkere klart til å få til arbeids. Ens konstant, prepare your minds for action. Gir sinne klart. Gir sinne klart til å tankar på. Hvis du hadde fyllt av Jesus, så er det nekka vi hvordan du hukser som har kommet på plass. Og han forklarer så kvært ut som du må få på plass. Han sier, og se til holdt og fullt vevntikkere til nøyene som tikkum vøydest i åpenbering Jesu Kristus.
att det här är ett övelse vid tanken om kvart jag ska våna och leva någon och kvart jag ska sätta mot allt då. Man kan halta att det är då gott, är för att klara mig. Man kan halta över en kropp, jag kan klara mig väl idrotta. Man kan halta förskällt man kan halta man kommer att gå familj, man kan halta man går omstöver. Och det är förskällt som man kan sätta sina vänner. Man kan sätta sina vänner vid ett gott samfälle och så vidare. Och i det andliga så kan man kanske halta till att det räver om att ha god disciplin och ha en stark vilja, bestämma sig till ting, så är det så. Nu får jag bestämma mig till att läsa Bibeln, så ska nog enka. Jag får bestämma mig till att jag ska be konta och forskjellige sådana ting. Det är inte det som ständer här. Det ständer här, allt gott om att det är. Men det som heter säger är, se till helt och fullt väntekare till nöjena, som tycker om vajtest i åpenbäring Jesus Kristus. Att i honom kommer en siktning till oss, och allt det som oss tarvar. En fyrtjövning för allt det vi har gjort skoft, och en kraft till att leva ett andra liv. Och du ska inte se att du har vän av näka anna. Du ska gira läntar sinnestöjns, alltså få dina tankar på plats vid oss här, så att allt din vän är sett till Herren Jesus, och i honom alla garantier ligger för att du får sig ädnast vid allt den andliga livet, att det fylls vid Jesus. Så det är helt och fullt vännerna till nöjena. Som vajtest i Jesus Kristus. Och han säger, veri edru, det är det övrigt av att vara fotlar, som dräcker eller sniffar och så blir du avskavar, för så är edru mer, och det som händer då, det är att du får sucha sin skoft, du får uppfatta ting sin skojkla, och det är ganska skojvar avgörer, du vurderar ta skoft, du tänker skoft om dig självan, du tänker skoft om andra, det är det som ganska gärna stortligt. Men han säger, veri edru og tank klart i sån här. Lät det inte skojkla ut en upprättande här som tänker någon. Att öllvånen, alla garantier för att du ska ätnast, han är i Kristus. Och det är forskjellige ting som kan virka av folk som är brännvin eller som ett sort av stoff och narkotikum. Att Bibeln säger till att rydgdöme och åkner, det kan du avvarska folk på, lika som att bli fotlar. Alltså du missar du rätt och dömekraften av hos tingen i antal enka samman. Sorg, ringa känslor, det kan inte räcka det samma. Du kan missa dömekraften av tog i skriften, bortgästen här, sätter den av vän, helt och fullt till nöjena. Och den nästa verset säger, som löjen bød skulle det ikke skicka til noen så avur, ta i ditt liv du et listen om, tog ditt visst du ikke bedre. Som det er et annet som mestret han som fylgjes ved Jesus. Hvor ser det ut at det fylgjes ved Jesus? Det er luttene. At du leser i Bibelen at Herren Jesus vil vekkere løyve, det er klokkeklart for han som er å lese det. Jeg får ikke ramset opp på kveld. Skriften er full av vedløyning for hvordan vi skulle leve akkurat liv. Akta det. Akta det. Lukka som hjemme ved hus, det som man lærer bøttene, til å akta sine foreldre. Det er en viktig part av å være baden og lukkes vel. Til å akta sine foreldre. Så vil ikke vite at bøttene er ikke lei. Foreldrene går ut til å lukke vel. Men Herren vil at vi skulle akta han til løyen fram i andalige. Man kan kanske vara försiktig och kvart, och sen tar man en lite bad, men tar det att man var inte bättre. Man kan bröta också med det största virre, hvis det inte är ut på en måte. Tar man säger luttna, så mest är just det att man böjer sig under hans vilja. Man säger, nu är det som tog vilt här. Jag följer som jag är yngsmar också Anna, men det tycker vi att det är. Og jeg får gjøre det som to sier vi med. Så de neste 2 versene, det er veldig sitat på 23 i Mosebok. Her som han sier,
Nei, etter en høyleia som kallar jeg tikkun, skulle til oss som vil høyle og i ødlån abbor og tikkara. Du skriver, til skulle være høyle, til at jeg i høylaurs. Og ta til akalla han som feir, vi dømer åtna gjerra mann og mån, etter verset kvars ans, så lever vi i øtta utlegger til i tikkara. Så, veri høyle, ta mestjer, lete til å seta totalt av til han, som at han øyer til kun, ikke onker annars. Det er det som det mest over høylaur. At det må være totalt dominera i at det høyre hånden til, og høyre ikke onker øren til. Det er sikkert hård som jeg brukt denne mynd før, men i det som jeg berakter. I kursen jokken har vi gafflar og knuvar her i skuffene, og skøyer. De amboen her, de er halga til matcher. Det er ikke brukast til noe annet. Hvis jeg finner en av gafflene eller knuven ute i garasjen ved siden av en prutla, så blir det øster. Det heter en kaksknuver, han er halvgaver til å ete vi. Han skal ikke brukast til noe annet. Han må ikke finne han inn i vesen til å vaske vesen kommer vi i loksjord. Han er halvgaver til å ete enda mal. Og til å være halvgaver herren, til å mest høyre hånd til, skal ikke brukast til noe annet. Og det citerar på 23 Mosebok, her som du har en bølge av følge, prestene, som hadde 8 arbeid til å være et arbeid for herren. Det var halvgeir herren. Man sa at det var klæven, man sa at det var abbor, man sa at det var i ødlån. Og i ødlån abbor og dere har lett å være halvgeir hånden. Det er alvorlig. Han tåser om feiren som og som ser. Som ser akkurat liv, som ser akkurat løt. Da blir det alvorlig hos om hvordan livet mitt liv. Han ser alt. Han ser akkurat løt. Og det skal man ikke huske om som en mistankelige ytler personer som hikker etter meg og atler meg når jeg har ringt. Det er ikke så alvor. Du skal flyte og minnes at det første verset jeg leser. Så er det holdt og fullt vanndekkere til nøyene. Han er fotler av nøye, han som hikker etter ikon, og han ønsker ikon alt det beste. Så kommer vi til neste brott i at jeg leser. Det stender i øren kapitlet, til vers 4-5. Komme til hansara, hin livande støyn, som vorste vrekaver av menneskjon, men er god til utvalgter og dyrabærer, og lete til ikon sjolv, som livande støyn er bygget opp, til antallet hus, høyla en prestaskap, er bæra gode att bära fram antal offer som vi Kristi Jesus tacknast gode. Och det är att jag säger att det kväll komma till han till Jesus Kristus. Det är det som skriften säger. Komma till han hin livande klätt. Alltså han var sammanlagt vid en stor stöjna och det är något som helter och något som inte för till viks. Lustigt akkurat en radiosändning om man kallar det för megaliths. Det är sådana stöjnar som stannar runt i Europa om Atlantheimen. Folk har sett stöjnar, man var ju alltid kvitt där och just där. Men det har sett det här och det har varit standande här i åra tusender. Stöjnar är nog så obröjtliga. Och ta i Herren Jesus vi är sammanlåkna vid en stöjn som är sammanlåkna vid något som är vi, något som är störst, något som är obröjtande. En livande klätt som ångande svujker som vi kan lyta. Och så säger han, och läte tikkon bygga upp. Och så är vi där små stöjnar och vi har byggt upp till ett antalet hus samman. Allt det unga som sitter här. Det inte bara kvar skär ett eller annat. Men tillsammans så är vi en samkomma, vi är Guds folk. Läte tikkon bygga upp. Alltså samman. Det är inte bara något som man gör ögon och ögon. Det är något som, det är en upplevelse som de skulle ha samman som ung kristen i färgen i det. Att uppleva det att vara byggt upp till något som god attlar vi tikkon i framtiden, inte för mer. Vi tikkon. Till en höjliga prästaskap, till att säga till tjänaste för god. Till att vara halka till att göra ett verk för han. Prästan som var i templen, det var dedikerat en klävon, det var uilatner på en mat som man ser, hattet var arbeid, som tar till suttjan politist,
Man sa det av dem att det är folk som är dedikerade till Guds arbete. Och han vill det samma att det ska suttjas av tecken att det är dedikerade till Guds verk. Till att göra det som taknast honom. Till att bära fram antalet offer som vi Jesus Kristus taknas god. Allt som ska taknas god, allt som ska luckas vid våra liv, det är vi Jesus, det är inte utan om han. Då i säger skriften att det kommer till han, att allt det liv väntar med att det kommer till han, hin livande klätt. Så kommer det första brott jag att läsa. Det ständer ut i 3 kapitlen. Från vers 8 till 15, det är så i 240, jag ser Bibeln. Från vers 8 till 15, det läste jag, det är inte långt. Och søgnast, vi är ett samsint, samlojande, älstebröderna, och vi är miskonsom och eimjuk, løn ikke ilt, for ilt, eller ha, for ha, når et første møte, signe, til tævåre tid kattla til, at de skulle arva sikning, til han, og vi vil elska løyve, og så ikke gau av deir, halte tungesøyna fra Itlon, og vørrensøyna fra at hela svik, han venter seg fra Itlon, og gjør det godt, han søker fri, og stevner etter honom, til at ei og herrens, iver henne rattvøse, og øyre og hansara venn til bøn torra, men asjon herrens møte tøymen som gjør ilt. Og kvøret han vil gjøre tekken ilt om tider ugen for et gaua. Skuldet tid nå og lie for rattvise skuld til sel, har vi omgatt økta for tøymen, og vi ikke rad, når jeg halvkje herran Kristus og gjørsten tekkere, og vi alltid til røyer av verja tekken, for øynene og kvarjen og krever tekken til rockskap, for vånene som uttikken til vi spek for å økta. Vi kommer alltid til vånene, som vi brev i at oss om. Sette til alle våntekkere til Jesus, og ta i andre så for å spørre, hva er dette for en vån som tid har vi tykker av livet? Hatt første verset her, og søgnast, altså nå tenker man sammen om, vi konklusjon om alt det der, og søgnast, vi er samsint, samlojande, elskande brødrene, vi er miskonsom og eimjøk, at det 5 løsningarår i båshatte, hvis det ikke er meningen å si så førskånd. Men at det er 5 løsningarår, her som det mittaste det her elskande brødrene, elskande syskene, det er mest en elskande hine kristne, til troar syskene i Herren. Hine unge og gamle som elskar Jesus og trygg av han, vi er gavet hei. Altså han nevner 5 ting, og det er som en lins, at det første, at her stender i mine som det aller viktigaste, elska hine godsbøten. Og hver mener vi, så stender 2 ånder saknår, eller løsningarår årsaka, til samlojande og miskonsom. At det ber i år som her var gjerra vi kjenslene og hjärsta, samlojande er mest sympatisk, eller hevande samkjenslo. Den grundläggande människans egenlögning för att føla hur andra folk har det. Och att bli glädjad där andra folk är glada, eller bli kättor där det är kätt. Det är sambandet som du kan säga vid andra troar sig. Hur har det där? Till liksom inflikvingen till det att gå över det till att skilja hur det är då. Det är samlojande, och hitt år som är hinner med vi lyssna, det är miskonsom. Att man ber iver vid höjmen som har vojklagar, som inte är akkurat så som hållit det skulle vara, som skinkla, som ganska är då egoistisk, eller självsöken, eller är det bankramata som också inte damer, vara miskonsom och ber iver vid det. Så i min av som 5 år älskar henne tryggvande, kvar menar vi heter som är vid känslorna att göra, miskonsämme och sympati. Och så alla rottast 2 år, det har vi gjort vid tankarna här. Vi är ett samsint och eimjuk. Att det är ting som har vi gjort vid sinne att göra. Att det är sinne som vi skulle gira och göra klart. Det är tankarbeid som är nöjt, vi har tanka klart. Samsint, det är mest att man
jag har sagt på den simpla maten så det att vara öjnir i andra folk eller att vara samt och ute. Men så var det kunde alla folk inte vara samt om allt. Helt inte tryggande folk. Det är vad som samkommer till. Men det blir till och det är bara till vid öja att kunna vara samt och i andan och det antalliga. För det man inte är samt om alla detaljer och så ska göras och ska ständas i Bibeln här och här så blir det till antalliga av det samsynter vi folk som öliga olika tär och tryck av Herren Jesus. Jag har upplevt det här flera för när. Senast minst det konkret. Jag säger att i Vrauen någon man han var präster av det som kallar kaldeisk kristen i Irak. Han fortalte meg at han gjør det her. Han drev en kyrkjo i en øke som ISIS kontrollerer for. Og han fortalte det, og han signet jo kunne sin normale. Og jeg sa at en elskar bror i Herren, og jeg følte meg over samsyntan vi han. Da sa jeg nesten, det er Amy og Gløyce, og det handler nek om hver man vurderer seg selv om til andre folk. Det er mest ikke til at hoksa ringt om seg selv. Det er ikke det som det er mest ikke til at en pen jenta skal halda sig ved jauta. Det er ikke det som er eimjukker, eller en kloker personer skal halda buttor, eller noe sånt. Det er mest ikke det å vurdere seg selv ganske ofte. Det er mest ikke å være villig til å teke til lagra plåse. Det er mest ikke halda at jeg skal ha det bedre enn andre folk, at jeg skal få det bedre arbeid, at jeg skal gjøre det som er viktigere. Det er mest ikke å være villig til å bøye seg ned og tjene øren. Det er det som er i Bibelen, mener vi, den sier eimjukker. Så här ser 5 lösningar årene. Sammånt andaliga, samlojande, älskande berörnar, misskonsum och eimjuk. Så ser det ut tar vi fylltjast vid Jesus. Få tankarna på plås. Få känslorna på plås. Och älska så hine godsbötterna. Du troar sig inte. Så ser det ut där man fylltjast vid Jesus. Och så kommer vers 9. Och lön inte illt. För illt, eller för när ett första möter sikna, tog ta var till kalla till att de skulle arva sikning. Lön inte illt vid illon. Det är ju fjallaprätikan som man citerar broschur. Det är de åren som Herren Jesus gav och kunde ta hans. Det är så prätika i fjallon och leja kun öjnavik och så vi skulle leva liv för han. De må ångande löna illt vid illon. Nej, säger han, de skulle fyrtjöva. Skulle fyrtjöva illon. Du skulle ikke ha atter. Det er øyelig kjøtt ikke å gjøre så i sånn her. Hvis tid opplever at onkers ha det ikke, det er øyelig frøstende svære atter, man sier, av så med skuffo. Så sitter det til arbeids, eller et eller annet, onker sier noe nedsettende om det, eller noe som du føler ikke rett om det, så øyelig kjørt menneskenslige at svære etter og lyga ringt etter. Men skriften sier så skulle det ikke gjøre. De skulle ikke lønne ha vi ha. De skulle ikke lønne ilt vi itlån. Og da andre folk spidlet det ikke ut, skulle de ikke røyne spidlet det ut etter. Og det sosiale middelen, det folk som tar som trygg, og hvordan sier det kristne, og hvordan sier det som trygg var Jesus, og det kunne vi først oppleve å bli spilt ut. Det skulle ikke svære etter vi har spilt ut etter. Nå er sikne, sier han. Sikne, tog til hva de kallet til at arva sikning. Og det er så vi sikningene. Hun kommer fra herren, hun kommer omanfra, hun kommer pura fullkomlig opp på båren. Altså, jeg vil ikke gjørst, som ger mig förtjäntan till att få det sikningarna som kommer omanfra. Och på samma måte så skulle det inte se det som trejt för att andra folk skulle få att det sikning, att det skulle vara det värt. När han säger sikne dig öll, sikne dig som har det, sikne dig som ger det illt, sikne dig som ill vid det, sikne dig som haltar ringt om det. Det är fjallabrättningen, det är evangeliet, det är det liv som de som fylls vid Jesus få bjöa att leva. De skulle arva sikning. De får hana pura upp på båret omanfra, och de skulle läta hana vujare till honor pura upp på båret, pura trätalest, pura fyrlidalest Åslandi ut av honorfolk utan träter. Det skulle de göra
vi tycker närmast då, vi tycker viner, vi tycker troarsysken, vi tycker som till omgängas av de sociala medlen, vi tycker som kanske hatar det om de skulle signa det efter omgående hoa, omgående ge ett för fröstingene att löna ilt vid itlån, omgående ge ett för fröstingene att trakka på henne, men hellre att täcka till en mjuka steg. Vers 12. Tytan vil elska løyve og søkje gaua deir, halde tunkusuna fra itlån, og verrensuna fra tala svik. Han vender seg fra itlån og gjer godt, og søkje fri, og stevne etter honom til ei og herrans ivren rattvis, og øyre hans vendt til bøn tarra. Men asjen herrans imot tøymon som gjer eilt. Det ei og herrans, det ivrakra løyve. Og jeg tykker ikke hoksa om det som en sånn big brother som med stanslig og jakstra. Det ikke på samme måte. Det en elskande feir som hikker etter okken. Men det alvorlig at det okkar feir som ser okken. Den mynden som skriften brukar den om akkurat det her. Hun tåser om leos anlist hons. Og vi tog ligger en øyelig velvilt. Det han hikker ned iver sinne bøten. Han vil dem vel. Og man vet vi kvart det småbøten. Då det säger gå pappa hick och det säger mamma hick och jag men det hugg det för barnen är viktigt att föräldrarna söka och hvis det är rätt så får vi den glädje av att hugga om att Herren han ser vi omsorgen av sina barn för att hjälpa dem. Men allvar är det här men vi dömer i möte tajmen som gör ilt. Att det är som är det Guds öte. Att det är som är det Guds öte. Han citerar verlagan på Isaias kapitel 8, vers 13, vers 2 som da, men jeg leste alle ga. Her som han sier, kallar ikke alt til høylagt, og heter folk kallar høylagt, og øttest ikke til, og til øttest, og reist ikke til Herren god, her skal han skal være til høylaver, han skal være øttetikkere, og han skal være rasslatikkere. Altså, let det være pura styrande for ditt liv. Herren, han ser ned i mitt liv. Han vil meg vel, og jeg lever i øtta for hånden. Værer vi øyne hver løte at Herrens eie i mer. Og hver tann og kan gjøre det ikke ilt om tid til øyen at gjøre det gaua, det mestjer. I alle er myndelighet, hvis man gjør det gaua, så fer andre folk ikke over ilt ut å gjøre for trevet om. Det er myndelige, men det er ikke alt så. Men i alle er myndelighet er det på den måten. Hvorfor jeg gjør ilt? Det er jo pura klikka nekker for jeg gjør ilt ved det som gjør godt. Men så sier han 14 da, om det ikke skulle være så snær, skuldet til noe lie for rettvise skuld, det gjør man først, så er det selv, her vi omgang økta for ta imot, og vi er ikke rad, når jeg halte Herren Jesus Kristus og gjør som tykkere, vi er alltid røyer, at verja tykken for øyne kvarjen, vi krever tykken til råskap for vevna, som uttykken er til å vise bakføre og økta. Att man säger här är verkligen att ingen kan i verkligen skeja tan antaliga som väljer Jesus och ta goda. Han är fullkomlig värd och god och han kvärt. Och han säger citerande fjällabrätterna och Jesus är som du läser Matteus evangelium kapitel 5 och framåt. Han säger särler tid om det loja för rättvisna. För det uppleva motgång, uppleva det att onkel ytterligare det kom till det fyllas vi Jesus. Så skulle det fetta det kunna och vara glad till det kommer på en länka rö av godsbötnen som var förfyllt för Guds rike säkert. Han köjen hon för helt åter till Herren Jesus Kristus och profeterna. Och halje Herren och hjärtat dekara. Halje Herren och hjärtat dekara. Det mestjer behandla Herren, hugsa om Herren som höjlajan. Att det är samma som det här var i färger var, då vi har höjlagt vid navntutt, kommer utstutt, som i himlen så gör. Hans navn är höjlagt, oavsett vad vi gör eller inte gör. Men tar man säger höjlagt vid navntutt, så mest det må det vara höjlagt här, alltså som i himlen så gör. Man tar vara höjlagt här som är, halvt Herren och gör som tyckare, här i mun löve, mittlen
tunn kære, lat Herren være halka han her, så de suttja. Hvor kan vannhalka han som halka over tunn hjärsta? Det blir omgående til. Muslimer, som gjør nekmiddelen, tar blod altså øylittler til anker spottar eller vannhalkar tar profet. Det gjør at mål kjeilet ta. Det der utner for det, og man kan forsove skilja det, men det her er ikke krossveveren. Ja, krossveveren, Herren Jesus Kristus, der börjar vi frälsaren hon går vannar fra krossen. Og han som ikke kan drekka til vannærene, han har ikke lot i evangelien. Der börjar vi oss nær, at han måste kunna roma. Han var vannardur og krossfestor, han kallar okken av fylgja 18 år, men vi halka Herren Jesus og gjør gjørstå, og ta kan ungen gjøre nekka vi til i behøver. Og vi røyer at gjøre rockskap for vevnene. Altså, vi klarer, vi kommer alltid til det vi gjør lentar, sinnestikkere, vi klarer, ha tankene på plass. Do og skil og føl til en trygg rætt, så tar jeg anker for å spyrja deg om etter her, at du faktisk kan svære. At det er en åpert som man legger åkken. Du måste doa sig tingene. Du måste läsa det, du har för imense föreläggare som vi tar för att läsa, men att kunna läsa sintor. Du måste läsa akkurat höjla och skrifter och komma till att doa där som Herren kan hjälpa där. Och doa att skilja där och føla där i hjärstanna och tänka sig versen i rätt där man får tankarna på plats, där man får känslorna på plats och så kärleken till undertryckvande. Gir lentar sinnestus så du klarar vi til røyer at svære folk ikke atter til det for å spyrja det om tunna trygg. Men gjør det vi spakføre og øtta. Det er å si ikke arrogant, ikke iverleie, ikke sånn det nyere andre folk nekrande. Vi spakføre og øtta ei mjøkt, eller man kan sagt på en fittan og gauan mata. Så løs ser det ut til det fylses ved Jesus. Amen. Takk for reklamen, og Amingen som du gav stokken, tryggdelene, at vi da ikke at sportatter, vi da ikke at lønna ilt vi itlom, og Jesus gav oss det perfekte fyrmynden, og sen resten i pelsbravet, han som ikke hoa i atter til han ble hoa over, spottet ikke atter til han ble spottet, og han var for så lenge han var dripen, og han sette fullkomna mynten, og han offrer alt, og han offrer sine dård, og han offrer det som han åtte talt for jokken, så vi kan leve til livet som han har hatt lakken. Vi får ta en sang, Garn Symen kommer et enda løtene, til tunna dård. Skapte vars du sær dør, du la
Ja, tack för det. Nu tar jag men det är flott känner. Tack för reklamet och tack för chansen. Arden låta äntar så också jag om det ämne som är goda klamen till hur ser det ut att du fyller Jesus. Hur ser det under till? Så jag tar som en kristnan till att du säger det ena för, till att svära ja och så var jag säger inte mer till. Eller så jag tar det som en som fyller Jesus. Alltså med Jesus i hjärtan. Annars skulle jag det som en kristnan till att du säger det för. Det skulle sucha att du fyller Jesus ut i en ätbord. Att det som du gärst framför öron till för god. Till det som Bibeln säger. Och jag vill mer som han faktiskt skriver faktiskt sms på till mig den ena dagen. Och det rikker faktisk helt ekstremt vel til det som Clement skulle säga. Det ligger i Salmaner 1-3. Eller kapitel 1 og så vers 1-3. Sælur mævur og ikkje gongur og i raje hina godleiso, ikkje stendur i vegi syndara og ikkje situr her spottarar sida. Men hever gledesynna av lovharrans og gruntar av lovhansara bæge dag og natt. Han som træ, planta vid vattenløkjer, og vi ber avvøkst syn og i røton tøyma, og som bløyer ikkje følgna av ødl og i han gjer hever han etno vi. Altså, det er helt, altså, jeg forklarer simpelthen så vel. Sier eisen for meg, som ganje i skola, at bare til at hvem mennesker her som gikk i skola, vi har ringt om omkring og gjør alt mulig bort, så skal du ikke være vi. Om det gjør også måte her, skal du ikke svære ønt vi øntom. Ja, jeg halte at det var sånn cirka det. Så får jeg enda i bøn. Jeg vil takke deg. Himmels færd for vi kunne hanga så gå og løt sammen vi. Gå en sanje som prøver at her. Lad dere kunne ikke svære ønt vi ønton, men svære ønt vi tog noen år oppvokst. Og be for at løta natten og nå har jeg fått drekke henne til. Ikke skal bare være tvattelspær, men to skal jeg som være vi i årene. At vi skulle ta oss om det som kom fram og være oppbyggt. Amen. Så skulle jeg lykke nevne, jeg glemte jeg nevne det, nå måtte jeg glemte det nå, at bønarom her atre ved trappen her, og her fitt folk som har takknærskiltet, om det også som du strøyest vi, og bare for inn her og bya, så endelig er jeg ferdig til. Og jeg minst en sier det så øyelig vel, at bare til at du først inn i et bønarom, merker ikke at også det gælder ut der. Det er mest bare at du varst at du hører en ferie som elsker det.